Hola mis amigos. Nå er klokka sånn 1:30 eller noe. Det er lørdag, Og helt ærlig så har jeg ikke peiling på hva den videoen her er. Jeg bare syns videoene mine i det siste, eller jeg vet ikke. Jeg bare føler at jeg må steppe opp gamet mitt litt, så derfor tenker jeg sånn, la meg bare vlogge i dag, vær så snill. Begynner med å kaste litt sånn ekkel mat fra i går, Smells motherfucking nasty. Ja da. Jeg var jo nødt til. Jeg må rydde litt fordi jeg har vært hjemme alene fra i går til i dag. Og da ser det ut som et så dere det? Det var så seriøst skikkelig vondt. Så man det? Jeg håper det. Jeg ligger alene og går bort for å se om man ser det på videoen. Ja, og det var vondt, men ok, lol. Jeg lagde kakao i går, det var så godt. Au, jeg fikk dritvondt i albuen min nå. Nå skal jeg ta på meg caps fordi håret mitt ser jævlig ut. Mood. Jeg er sliten, jeg ser jævlig ut, jeg orker ikke i dag. Oi, må den falle ned nå? Fy faen, kameraet mitt er helt ødelagt. Au, nå står jeg på den capsen jeg skal ha på, kan den slutte? I dag så har jeg på meg, la oss gå bort i et helfigurs speil. Å, så sykt bra lys. Denne her, hva heter sånn? Denne genser-tingen med sånn zip turtleneck kind of thing. Fra Weekday, tror jeg, ja. De buksene her, Cord Floyal fra Carlings, og den her fra Zara. Så i dag så har vi da rett og slett alle mine tre favorittklesbutikker representeret i min klesstil. Så we love that for me. Men, må rydde her også. Ja, hvor er mobilen min da? Jeg føler det er varmt her, men så er jeg egentlig kald. Så jeg åpner døren. Hello, me boy Swedish. Oi, der var det noen. Whoopsie! Nå er det masse lyd utenfor her. Ja. Du vet når du glemmer hva du har spurt om på Snapchat, og så skriver personen, og så skjønner du ikke hva du har spurt om, og så blir det sånn, hva spurte jeg om? Ja, så jeg skal møte Petter. Bildet her. Han er i Oslo i helgen, så vi skal møte han. Det er koselig, det blir bra. 17% hjemme av mobilen min. Nå lukker jeg igjen her, for nå blir det kaldt. Mood. Wow, yeah. Da er jeg ferdig med å rydde alt sånn. Sånn skal jeg egentlig bare dra snart, tror jeg, til byen. Snakes on a plane to town. Nå skal jeg gå. Jeg har tatt meg den jakka her fra Weekday. Og først har vi med Therese, men hun er og henter noen greier nå, så ja. Fokuser. Der. Nå er klokka 2:30. Hallo. Hei. Fokuser. Gud. Dette er kleint nok fra før der, vet du. Nå så er jeg på Jernbanetorget og venter på Therese. Nå merker jeg det er veldig lenge siden jeg har vlogget inn public, for nå var det litt sånn kleint, litt sånn. Ja, jeg venter på Therese, og jeg tenker å gå inn og vente, fordi det er så kaldt. Therese er her om sånn 2 minutter eller noe, så yeah. Det er samme type krav til. Nå så er vi på Jernbanetorget med Therese. Hei. Og vi står og ser på Jernia reklame. Ja, love that. Jeg elsker når folk stirrer liksom bare av at man holder et kamera. Nå så skal vi gå litt rundt, det er iskaldt, og så skal vi møte Petter og de etterpå, tror jeg. Men jeg har ikke mer 4G, så jeg vet ikke helt hvordan vi løser det her. Jeg kan snakke om det. Ja, nydelig. Jeg er kald. Har du bankkortet ditt med deg? Ja, faktisk. Therese, slutt. Oh my god, det er så ekkelt. That's nudity exposed. Nå skal titlen på denne videoen her være exposer nudesene til en tiger. Oslo town. Weird flex, but ok. Det var så jævlig kaldt. Nå så jeg en person som jeg følger på Instagram. En gutt som er meget pen. Jeg bare så på han, og så kom Therese, og så begynte Therese å følge han. Og så helt siden det har han bare sett på oss, og bare, han har stått stille liksom, og bare sett på oss, og han er veldig pen, så han sånn stalker oss nå. Jeg har aldri smakt smooth exchange før. Jeg tar alltid mango. Det er ikke mango, det heter mango. Mango og ordspill.
Uff. Ikke bli kald når du holder den. Åh, så smart. Fokusir. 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 Yes. Yes, yes, yes. Smoothie exchange. Yes. Dette er mango, first impression. Den var så god. Den var faktisk skikkelig god. Selfie med Kylie Jenner. Exactly what they want. Fill a Foot Locker gift card and let them know. Hva faen? Det var jo rart. Så jævlig mange der av meg her og Therese. Å fy faen. Men da ser jeg sånn, ser man masse bak der. Really be out here. Nå ser jeg, vet du, det ble helt feil. Jeg ser som en ann. Og du må se at du tar bildet. Prøver man på H&M? Ja. Så kult, jo. Same. Så nå så skal vi dra og møte Petter ved Jungstorget. Jeg vet ikke hvor det er. Men Therese, du vet hvor det er, så... Ja. Ja, see you. Hei, hei. Ja, gjerne. Har du vurdert å abonnere, eller? Ja, venninnen min gjør det. Kan man gjøre det når man er 16? Ja, Du, jeg er fattig da. Ja, jeg skal bare fortelle deg hva som finnes da. Ja. Det billigste abonnementet vårt, det er altså bare lørdagsklassekampen. Nå fikk dere en gratis avis, hashtag annonse. Hashtag annonse. Egentlig ikke annonse, for jobbet til den. Ok, nå er vi på Espresso House. Petter og de møtte noen kjente. Så nå bare står vi her. Venter på Frappino, Coffee Cream, nei, Caramel. Cream, Caramel Cream, whatever. Meatboy Boris in action. Yes! Sønn! Og jeg er veldig blek. Jeg er blekere enn vanlig. Ja, hva faen skjedde med det? It's blue! Nå dro Petter og venninnen... Au! Det sugger og satte faktisk hånda mi. Nå dro de i hvert fall til et eller annet sted de skal ta Instagram-bilder og sånn. Yes! Så ja, nei, vi fikk bare vært sammen litt grann, fordi... We are busy people. Og så var det sånn, jeg ville ikke bare sitte her og vlogge og bare sånn, hey guys, liksom, så... Nå er vi på en eller annen butikk, og har prøvd på litt sånn Glam Glow masker. Så god, så deilig. Hvor er sånn papir? Er det ikke vann engang? Nei. Oh my god, swag. Brukt ikke kaffen din? Nei. Blir dere å ta den vannflasken og bare... Jo! Vlogging with trees. Ok. Så, nå er vi på en sånn... butikk, og alt koster jævlig mye. Og jeg og Heine er fattige. Vi har null penger, og... Jo. Jeg bare la det. Åh, den gikk opp ned! Jeg bare... Welcome back to my channel. Hi, how are you? Nå, kan du... Smile. We really be out here. Really? Yes, let's go. So we just recorded a sex tape on the toilet. Jeg glemte posen min inne på doen. Inne der? Ja. Oh my god. Den ligger der. Åh. Uff, she beefy. Jeg ble jævlig scared. Herregud. Inne ble plukket opp den og var sånn, oh my god. Nei. For den så litt nesten. Ja, ja. Nice. Jeg er en så glemsk person. Herregud, jeg tenkte det er sånn. Godt jeg kom på da. Nå skal vi ta en random trikk. Bare fordi vi kjeder oss litt, egentlig. Ja. Vi har vært ute i hele dag, trenger å sitte. Og så har vi vært bare sånn på kafé og sånn, så orker vi ikke å bare sette oss ned på en sånn kafé igjen, så... Trikk is my savior, holdt jeg på å si. Yes. We got that seat, sis. Nå kan du gå inn. Så nå ser jeg på Fretex. Jeg har finnet to bukser, and I'm gonna try them on right now. Nå er det runde to. Her har vi fem nye bukser. Jeg klarte å ødelegge en sånn ting. Nei, jeg skal ikke huske det, men jeg klarte å ødelegge den tingen der. Knakk den liksom. Here we are. Hva? Jeg håper å miste klærne mine på gulvet. Same. Ha det godt. Nå stengte du på Fretex akkurat nå. Jeg fikk kjøpt en bukse, og du fikk kjøpt en genser eller t-skjorte. Yes, love that. Jeg gruer meg hvis han faktisk... Bye! Ha det! Hei, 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 hei,
skulle bruke. Her får du alt. Så gikk jeg av trikken og er på vei hjem. Klokka er nå et sted mellom 6 og 8 type. Jeg vet ikke helt hva, men altså nå rundt rundt der. I byen i dag så kjøpte jeg egentlig bare et sånn kit av noe sånn day cream, night cream, face wash og noe serum greier til sånn 100 kroner på Kicks. Og så kjøpte jeg noen kule bukser på Fretex til 59 kroner eller noe, så ikke så mye, men veldig billig i hvert fall. Så ja, nå er mamma hjemme, hun har laget sånn fisketaco, potetgull, sjokolade, brus, alt mulig rart, så nå skal vi hjemme bare slappe av. Det var skikkelig deilig i hvert fall å bare vlogge sånn vanlig igjen, fordi i det siste har jeg laget videoer. Jeg har egentlig bare eksperimentert litt med sånne andre type videoer enn vlogger. Bare fordi jeg vil liksom finne til litt sånn hva jeg vil videre og sånn egentlig. Jeg digger å vlogge, det er egentlig de beste videoene jeg vet om. Så som sagt vurderer jeg jo å kjøre daily vlogs annen hver måned eller noe. Så vet du hva? Like denne videoen her om du vil at jeg skal vlogge og legge ut video hver dag annen hver måned i 2019. At jeg legger ut hver dag i februar, hver dag i april. Januar, februar, mars, april, i april, ja. Og sånn liksom annen hver. For jeg tror ikke at jeg klarer å vlogge hele året, ja. Jeg tror det blir for mye. Det er mange andre ting som skjer enn YouTube også. Så, altså, skole og alt liksom det praktiske rundt YouTube og... Nei, altså, det er mye... Mye andre ting å passe på enn å bare holde et kamera, altså, det er det. Men ja, jeg er veldig, veldig gira på å vlogge mye i 2019, og jeg har lyst til å, som sagt, da kjøre vlogmonter og liksom bare... Ja, jeg bare digger vlogs. Jeg synes det er så mye mer chilled, egentlig. Jeg liker egentlig ikke å bare filme sittende videoer bare fordi jeg føler at jeg må, fordi jeg synes det egentlig er dritkjedelig. Men sånn er det, man må jo prøve seg litt fram. Men ja, nei, jeg vet ikke. Nå er jeg hvertfall snart hjemme, og jeg holder på å bashe på meg, jeg kødder ikke. Åh. Jeg har ikke bajsatt i hele dag. Jo, det har jeg jo, vet du. Jeg har det. Jeg drikker litt for mye mjølk, tenker jeg. Gud av meg. Jeg er i ferd med å bare drite rett på meg. Rett og slett, men... Snakes when I'm home. Nå hører jeg på High School Musical. Yes. Relate. Når liksom bestefar liksom typ går trappen når jeg tar heisen. Yeah. Jeg står nå for det. Nå er leppene mine like tørre som Sahara-ørkenen, rett og slett. Og så har jeg fisketaco her, det er faktisk veldig godt. Her er det et brev fra EF. Oi, vent. Jeg må holde foran adressen min. Her er det et brev fra EF. Dere kan jo lure på hva det er. Handler om... Her har vi svær B-max. Åh! Nei! Superchips and... chocolate. Nå skal jeg gå sammen. Oh,